oktober var teaterstykket Mumitrollen i kulissene ferdigstilt og klar til fremføring på den nasjonale scenen i Bergen. Vi har tatt en titt i det hemmelige rommet bak sceneteppene og tatt en prat med skuespillerne. Spiller Rotta, som er ganske vet hva hun vil og er veldig energisk. Ikke ta tenner! Ikke ta tenner! Det har vært en gøy karakter å gå inn i. Det er liksom hun og Mummi som er barna i forestillingen. Ja, god dag! Og det kjenner man jo at barna kjenner seg veldig igjen, så har liksom ingen grenser på en måte. Og kan få tulle og tøyse og terge de voksne. Så det er veldig gøy. For meg så er det veldig utfordrende det å skulle synge. Den fordrømmende innsintellektlige min! Det har vært den største barrieren å komme over, men da har vi øvd masse på det og sang for hverandre og fikk masse støtte, god støtte fra kollegaene. Pisker og visker, rusker og rasker, spøker på kjøkken, latter i stua, åtte i gangen, nitten i taket, tisker og visker, rusker og rasker, få blå spøkelse, alle med på spøken, skynd deg! Mumitrollet er jo, som du sier, et troll, det er helt riktig, for han heter jo Mumitrollet, men han er overhodet ikke farlig. Slå! Ja, på! Ah! Nei! Se på Mumi! Du er helt utrolig så liten du var inne i! Men den er min egen nese, man har rett i sin egen nese! Han er bare snill og grei og vil at alle skal være venner. Og hvis folk er uvenner, så blir han kjempelei seg og stresset over det. Så han er veldig snill og grei. Jeg er et mummitroll som tror at verden kanskje er for stor for meg. Supert. Tusen takk. Vi har også spurt om hva publikum synes. Det var kjempegøy.